Takk. Takk, takk. Aller først vil jeg at dere skal lukke igjen øynene og tenke på noe surt. Tenk på noe som smaker surt. Kanskje kjenner du at det knyter seg litt bak i kjeven, og kanskje ser du for deg fargen, og du kjenner til og med kanskje smaken og lukta av. Nå kan dere åpne øynene. Hvor mange av dere tenkte på sitron? Akkurat nå raste du ned en motorvei av hjernekoblinger, som du mest sannsynligvis etablerte før du fylte 4 år. Det var kanskje en bestemor, en pappa eller en utspekulert storesøster som ga deg sitron den aller første gangen. Denne smaksopplevelsen, som er et sanseinntrykk, ble repetert så mange ganger i relevante situasjoner for deg, at du laget din egen motorvei. Sånn at bare tanken på noe surt fyrer her i dag av koblinger knyttet til konseptet sitron. Sånn lærer vi. Kanskje du kjenner smaken av kiwi. Du får kjenne hvordan kiwiskallet kjennes ut. Du får høre forskjellige språk. Kanskje øve på å stupe kråke. Når disse relevante sanseinntrykker blir repetert flere ganger, oppstår det koblinger i hjernen din. Hvis du aldri får oppleve denne sanseopplevelsen igjen, eller øve på denne aktiviteten, så forsvinner koblinger. Hjerneforskerne sier «use it» og «lose it». Så det betyr at vi på en veldig enkel måte kan legge til rette for at barn kan få oppleve mange nok sanseopplevelser, slik at de får rigge hjernen sin eller seg selv for resten av livet. For vi vet nå at barn aldri lærer så fort, så mye, på en så enkel og morsom måte som de første 1000 dagene. Så fra aldersgruppa 0 til 3 år, så kan vi gi deg et forsprang i livet. Hovedveiene etableres i denne fasen, og de må stadig bygges på for at ungene skal kunne kjøre fort på deg. Og jeg som er fra Vestlandet, jeg vet å sette pris på beine, breie og asfalterte veier. Og det er veibygging av god kvalitet hos små barn. Hvordan legger vi til rette for det? Det er det jeg har lyst til å dele med dere i dag. Og det betyr at vi må tørre å bruke tid sammen med barna våre i en periode der vi gjerne ikke ser resultater med en gang. Vi må være tålmodige slik at de får tid til å bygge veiene, slik at de kan kjøre fort på dem etter hvert. Og det med tålmodighet og veiarbeid er kanskje noe som de fleste av oss kjenner seg igjen i. Heidi Aabrek heter jeg, og jeg har de siste 14 årene vært over gjennomsnittet interessert i hvordan barn lærer og hvordan hjernen fungerer. I 2004 så fikk jeg en alvorlig hjerneskadet sønn. Og med en master i spesialpedagogikk så tenkte jeg at det var flaks at jeg tross alt var utdannet til å ta fatt på oppgaver. Men i 1,5 år ventet vi oss også, og progresjonen var mildt sagt elendig. På det tidspunktet så kastet han opp 30 ganger for dag. Han hadde ingen viljestyrte bevegelser. Han så bare forskjell på lys og mørke, og han smilte ikke. Og jeg begynte å ane hvordan dette her ville gå om vi ikke gjorde noe. Som foreldre så opplevde vi ikke habiliteringstilbudet tilstrekkelig. Men vendepunktet kom når vi kom i kontakt med et fagmiljø som satte hjernen i fokus. Et hjerneorientert fagmiljø som hadde konkrete forslag til hva vi kunne gjøre for å støtte utviklingen hans i denne fasen. Så vi begynte å klippe ut bilder, vi skrev ord, vi samlet sammen kongle og småstein og lot han få kjenne på det. Vi kjøpte sitroner og blåbær og lot han få smake på det, og etter 1,5 år, med en intensiv og helhetlig, tidlig innsats, hadde ikke han bare fått synet i gave, men han kunne lese, og han kunne kommunisere skriftlig. Jeg var rett og slett sjokka. Som 3-åring kunne han med støtte skrive hva han ville gjøre, hvem han ville besøke, og de spørsmålene som han hadde. Jeg husker vi ringte bestemor i drivhuset hennes på Jæren fordi han skrev «Hvor veks agurk?». Som mor og spesialpedagog så snublet jeg over denne kunnskapen her. Dette her har vært kjent i over 30 år.
Men for 14 år siden så visste ikke jeg, på tross av lang utdanning og erfaring fra feltet, at de første 1000 dagene var så viktig. At sanseopplevelser er byggeklossene for infrastrukturen i hjernen. At det å føle seg trygg, få være i variert bevegelse, at til og med maten vi gir barna våre direkte påvirker kvaliteten på de koblingene som de etablerer gjennom dagen. Jo mer jeg lærte, jo mer innså jeg at dette her gjelder faktisk ikke bare mitt barn. Jeg tenkte på skolene der jeg hadde jobbet. Flere av elevene las for dårlig og sto i fare for å falle utenfor både utdanning og arbeidsliv. Hva med deg? Kunne deres sine hverdager være enklere nå om de som hadde ansvar for deg når de var små visste det vi vet i dag? Etter 4 år hjemme så kjente jeg en voldsom trang til å gå ifra det nære hjemme til å se kan vi klare å hjelpe flere barn. Så jeg tok med meg materiellet til Simen i barnehagen der hans framtidige klassekamerater gikk, for jeg tenkte egentlig at det ville jo bli litt kjedelig for han å begynne på skolen om han er den eneste som kan lese. Så det som gikk fra å være et heimesnekret opplegg, det har nå blitt et pedagogisk verktøy som er i bruk i over 300 barnehager over hele landet. Vi kaller verktøyet for Bravo-leken, og det består av ord- og bildekort, bokstavmateriell, en tøytegning med aktiviteter og konkrete gjenstander som vi plasserer rundt om i rommet. Det tar bare 10 minutter. Vi bruker det i samlingsstunder i barnehagen, og det bidrar til at alle barn får smake, lukte, se, kjenne og høre 25 begrep hver veke. Disse 10 minutter er en introduksjon til verden, som pirrer nysgjerrigheten deres, øker ordforrådet og forståelsen, og bidrar til at de aller yngste automatiserer bokstavlyd tidligere. Ja, de er bare 1 og 2 år gamle, men vi viser dem faktisk lyden S. De får se og smake og lukte og kjenne på sitronen, og vi viser dem til og med hvordan vi skriver ordet sitron. Denne systematiske daglige introduksjonen til nye begrep har inspirert småbarnsavdelingene til å snakke om flere ting. Samtalene har endret seg. De leter etter kalde istapper når det er vinter. De finner gule gravemaskiner på anleggsområdet ved siden av. De finner små skolopendere i skogen. Og de er ute i gata og leter etter skilt med bokstaven min på. Tøytegningen, den avgjør hva slags aktivitet barnegruppa skal forflytte seg fra stasjon til stasjon med. Fordi det er kjekt å være i aktivitet på gulvet. Vi trenger jo ikke å sitte i ro for å lære. Og det å være i variert bevegelse er i seg selv utrolig viktig for den motoriske utviklingen. Så det å snakke med ungene, lese for deg, være i fysisk aktivitet, dette her er jo ikke noe nytt. Det som er nytt er å gjøre det så systematisk og så tidlig. For vi vet mer nå. Vi vet mer om hvordan barn utvikler seg, og vi kan gjøre mer for flere. Utfordringene med utenforskap, de er jo ikke løst. Sånn at ungene er avhengige av at alle vi voksne vet om dette her og handler deretter. Så når du går herfra i dag, så vil jeg at du skal vite at du kan være den mammaen, den pappaen, den fagutøveren som bidrar til at et barn får etablert sine første, andre, tredje og fjerde hjernekoblinger. Du kan være den som legger til rette for tid nok til å utforske verden. Når du likevel tilbringer tid sammen med deg du er glad i, lag hinderløype i stova. Gå på butikken og kjøp granateple og smak på det for første gang. Allerede i morgen tidlig kan dere legge merke til det som begynner på lyden B fra bilvinduet på vei til barnehagen. Da legger du til rette for at barnet får bygge sine egne motorveier. Vi har et vidåpent vindu disse første 4 årene, og vi er støtteapparatet. Og gir dere dette her, skal jeg love dere at dere kommer til å ha det veldig kjekt. Dere blir godt kjent. Og de knakende gode kommentarene og spørsmålene som etter hvert bare blåser dere av banen, det kommer til å gjøre hele innsatsen verdt det. Masse lykke til. Takk for meg.
Ja, jeg har jo møtt Simen. Ja, mirakelens tid ikke forbi, for å si det sånn. Men Heidi, hva det... Det jo mange... Du har jo sett resultatet med din egen sønn, men nå du på en måte over i hardcore, liksom, rulle dette ut, så alle andre får muligheten også. Hva, så langt, hvilke resultater du eller hvilket resultat du mest stolt over? Vi har jo visst ganske lenge at ungene i barnehagene synes dette her veldig kjekt. Og det jo det viktigste. Men det å nå kunne se at første- og andreklassingene opplever mestring i forhold til lesing, at flere av dem på kommunenivå opplever mestring, og at behovet for spesialundervisning markant redusert, det kanskje det som gleder meg aller mest. Tusen takk. Lykke til videre. Takk.